Takk, president. Etter å ha hørt representanten Jegstads engasjerte innlegg, så kunne jeg egentlig avstå fra å ta ordet, for han presiserte jo egentlig mye av det jeg også har tenkt å melde. Men jeg har lyst til å likevel si litt om at det er flere representanter her som snakker om dobbeltkommunikasjon. Jeg synes innlegget til Jegstad, representanten Jegstad, viser veldig godt at det er mange som bedriver den type dobbeltkommunikasjon i disse type saker. Her er det altså i bunn for denne bymiljøpakken på Nord-Jæren, så ligger det altså lokale vedtak, første gang fra 2014, som dannet grunnlaget for et enstemmig stortingsvedtak i mars 2017. Enstemmig stortingsvedtak i mars 2017. I tillegg, så dette er bymiljøpakken ytterligere rammet inn med en byvekstavtale som de fire kommunene, fylkeskommunen og staten har skrevet under på. Det er altså ganske stor og bred enighet om at det er viktig å gjennomføre denne pakken for å bygge byregionen på Nord-Jæren. Og det er virkemidler som er brukt, det har vært bred politisk enighet om å ta i bruk. Så driver vi her og diskuterer en bompengediskusjon, som egentlig er en stor øvelse i dobbeltkommunikasjon fra mange kanter. Nå må vi etter min oppfatning snart ta ansvar for faktisk det vi vedtar, både i dette huset og det lokale initiativet og lokale vedtakene som blir gjort der ute. Jeg tror vi står oss på å respektere det vi selv er med på og skape en forutsigbarhet omkring det vi faktisk skal gjennomføre. Så er det sånn at vi snakker om å redusere bompengeandelen. Jo, jeg har stor sympati med at det kan være krevende i perioder og når du fører bompengepakker, sånn som vi har nå på Nord-Jæren. Men da må det initiativet komme i den reforhandlingsprosessen som nå pågår fra lokale myndigheter, fra fylkeskommunen, hvis den ønsker å gjøre tilpassninger. Og hvis den ønsker å få ned bompengeandelen i denne type pakke, så er det flere måter å gjøre det på. Det ene er at du har porteføljestyring her. Du kan gå inn og vurdere porteføljen og se om du kan gjøre tilpassninger på den, så gjør du at du kan redusere bompengetrykket. Det er fullt mulig, men det må komme som et lokalt initiativ. Det andre er selvfølgelig at vi kunne putte enda mer statlige penger inn i dette her. Men hvor skal vi da ta de pengene fra? Det hører ingenting om fra det som nå snakker om ravere bompengeandel. Hvordan har den tenkt å finansiere eventuelle statlige bidrag inn i dette her? Skal den ta fra andre veiprosjekt? Hvordan skal dette gjennomføres? Men det må være litt konkret hvis den ønsker å bidra til å få ned bompengeandelen. Men først og fremst så pågår det nå altså en reforhandlingsprosess. Initiativet med å komme ned fra, det er egentlig det denne saken handler om. Hvis jeg ønsker i alle fall ikke å bidra til å snu disse prosessene på hauet, initiativet til endringer i den pakken som både forankret lokalt, vedtatt i Stortinget, og som nå blir reforhandlet lokalt. Initiativet til eventuelle endringer må også komme fra lokalt hold. Takk.